Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger startet dagen temmelig over skyet, men skyene skal lette og solen skal komme fram uten at det akkurat blir noe fine sommervarme. I morgen kommer det regn, og det skal heller ikke være noe varmt, så det er ikke noe som minner om sommer i det hele tatt i Stavanger, får vi si. Det var jo fellesregnet som begynte i går, kom et lite opphold i dag, og så kommer det mer fellesregn i morgen. Det er vel akkurat sånn som det skal være de tre nærmeste ukene. Varmen har kommet tilbake delvis i Spania, men det er fremdeles relativt kjølig i forhold til hva det var bare for få dager siden. Ha en riktig, riktig god dag uansett hvor i verden du befinner deg. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap, folk! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut uten å fæsten til! Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot opp meg.